Ja, jeg har jo vært over 20 år I det alternativet. Jeg har vel egentlig vært trollkjæringa med staven, kan du si. Jeg har virkelig kjent ondskapen. Nå om dagen så sier jeg tett ved siden min går Jesus, og takk og lov for det. Før I tida så var det tett ved siden min går Satan. For du har byttet ut sopelimen med Mosestaven. Det det jeg har gjort. Jeg ble herlig frelst for to år siden. Eller ja, 2,5 år siden blir det vel nå. Og det har jeg ikke angret på en dag siden. For jeg var så på søken. Jeg har jo vært medium, clairvoyant, I det alternativet. Jeg reiste jo rundt og trodde jeg snakket med døde personer. Avdøde personer. Mennesker kan savne. Sin avdøde kanskje har lyst til å si ett ord til altså oppleve dem en gang til og det jo det et medium I det alternative verden vi har kontakt med de avdøde men det dæmoner du prater med og det sterkt så du trodde I mange år at det virkelig var de døde ja. Du snakket med og så var det altså ondskapens ånde her eller dæmoner ja det var ondskapens ånde her Fordi dæmoner har jo vandret jorda siden jordas eksistens, Gud grunnet jorda. Og dem kan manifestere seg som avdøde personer. Og sånn lokkes mennesker som ikke frelste til å tro at jeg som eksmedium, jeg hadde kontakt med enten for eksempel dems avdøde mamma, dems avdøde pappa. Men det ondskapens ånde her. Når du var medium så kunne du fortelle I detalj alt. Mulig om de forskjellige avdøde. Det stemte på en prikk, hva det gikk med på 17. mai for 10 år siden. Alt stemte? Alt stemte, og det noen ganger kunne jeg få det som bilder I hodet mitt. Jeg kunne få fotografiske bilder. For å kanskje si det litt mer forståelig, da, det kan kanskje være sånn som enkelte som får profetier nå I bilder. Sånn føles det, også som når du medium og får bilder I hodet ditt. Men da på helt annet plan, det kan ikke sammenlignes. Andre ganger så kom det bare ord I hodet mitt som gjorde at jeg kunne snakke rett ut og da vet du det at den personen beit jo på agnen når jeg da kunne stå og fortelle for eksempel hva bestemora hadde brukt av parfyme hvordan det hadde sett ut I stua til den bestemora private ting som kanskje det barnebarnet og henne hadde pratet om hva hadde på seg klær alt sånt og da var mennesket solgt til satan det beit på Og jeg tjente gode penger, for dette jo big business. Dette store penger som medium, clairvoyant, så tjente vel jeg grovt ja, 40 000 I måneden. Oi. Og det mye penger. Og du vet, denne verdens Gud har jo forblindet menneskene. Og vi jo så opptatt av materielle ting, at det en vanskelig business å stoppe. Men med Jesu navn så skal vi stoppe det. Men det mange som ikke forstår disse tingene her. De skjønner det ikke, men de tror jo på det. Når de ser at det virkelig, du kan fortelle nøyaktig, så begynner jo folk å tro. Så det jo et lureri inn I en åndeverden som egentlig bare søker å få makt over oss. Det en utrolig makt, og det som det at disse mennesker som går der, de har en lengsel etter seg. Jeg også hadde en lengsel inni meg. Og som medium så trodde jeg til og med at gaven min var fra Gud. Jeg takket jo Gud for at jeg fikk lov å fungere på en måte som en sjelesørger, som en psykolog, til noe godt for mennesker. Men det gjorde jeg ikke. Jeg sendte dem jo strake veien til fortapelsen hvis det ikke var noen frelste mennesker de faktisk møtte på sin vei. Dette søkende mennesker. De trenger å få høre at Jesus Kristus, det veien, liv og sannheten. For Gud sier til oss, vi skal ikke ha kontakt med de døde. De døde skal være døde. Og det meget viktig at man faktisk reiser seg opp nå. Kristne må reise seg opp og tale dette imot. Kom dere ut på alternativmester. Kom dere I mottale. Mot dem som går rundt. For disse menneskene her, de I en sånn syndenød. De må høre om Jesus. Ikke høre om den avdøde slektingen sin, for det klin umulig. Du har ikke kontakt med en død person, du har kontakt med en dæmon. Så dæmonene vet så mye om oss at de kan lure oss til rundt. Det kan de. De vet veldig, veldig mye om oss. For det som kristen, så vi I daglig kamp mot åndeverden.
Vi har det derfor vi alltid hver eneste dag må ta på oss Guds fulle rustning, bruke sverdet, ta på oss hjelmen, feste på oss brynja og skoa og gå. Fordi fienden, den rundt oss hele tiden. Vi har en kamp om makter og myndigheter. Og det viktig. Vi ikke kjøtt og blod. Når mennesker reiser seg opp mot oss, det ikke den person som reiser seg opp, men det faktisk myndighetene, det faktisk noe annet som reiser seg opp. Det satans ånde her. Det må vi være mer bevisst på. Det står klinkende klart i det du mer eller mindre har sitert nå i Efeserne 6:10 og utover. Vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot makter og myndigheter og ondskapens ånde her. Over 20 år drev Marianne også med spådomskunst, astrologi, rosenterapi, reiki-healing, sjamanisme, og som en av lederne i heksekunst i Norge og satanisme. Men i 16 av disse her årene drev hun hovedsakelig som et svært aktivt medium, og hun var også med å få kjente utenlandske medier til Norge. Jeg reiste rundt, og jeg fikk også en stilling i kanal 5 som TV Norge har satt i gang med. Og skulle jo egentlig begynt å jobbe der, som, ikke som fast, men innimellom. Men den takket jeg nei til, for det var i momentet rett før jeg ble frelst. Før jeg møtte, da hadde Guds ord begynt å bli sådd i meg. Og 14 dager før jeg egentlig skulle inn til intervju for å få jobben og liksom sånn, sette den i stand, så halleluja, da var jeg på teltmot utenfor Hønefoss og ble herlig frelst. Falt på kne for Jesus, tok den imot, og det var herlig. Og da kunne jeg ikke jobbe mer som det, vet du. Ja. Marianne, litt grann tilbake til din oppvekst. Du var et veldig mobbeoffer. Ja. Og dette har vært med å lede deg inn i fryktelige ting. Du var fortvilet, du var på søken, du var på leiting, og gikk rett i klørene på dette. Jeg gikk rett i klørene. Jeg var, fra jeg var liten, så har jeg alltid vært lubben. Altså sånn kjorven-lubben, som mormor pleide å kalle meg når jeg var liten. Og det er veldig vanskelig å vokse opp på den tiden, på 70-tallet, 80-tallet, som kraftig. Nå i dag så er det jo enda verre å være overvektig som barn. Så jeg var utsatt for veldig mye mobbing, og dermed så begynte jeg å trøstespise. Jeg ble satt fri fra det først når jeg våget kalle det faktisk hva det var, og det er frotsing. Og da måtte en desperasjon inni meg til for å bli satt fri, men det ble jeg. Men uansett, jeg ble mobba hver eneste dag i 9 år. Gikk jeg på skolen, jeg kastet på omtrent hver eneste morgen, fordi jeg visste jeg skulle, for å si det sånn, det var mitt lille helvete. Rett og slett så sterke ord vi bruker på det. Jeg hadde ikke en dag frihet. Det var aldri fred å få, det var mobbing. Og min trøst var mat. Det ble maten min. Og det var tøft. Så som 12-åring så ønsket jeg døden sånn, velkommen inn i livet mitt. Da ga jeg opp. Som 12-åring ga Marianne opp og ønsket bare å dø. Som 13-åring prøvde hun å ta sitt liv. Som 24-åring, når hun var utdannet sykepleier, da, så stjal hun et bankkort fra en pasient for å få penger til å kjøpe en pistol for å ta sitt eget liv. Men Marianne ble tatt av politiet før pistolen ble kjøpt. Lidelsene, de sto i kø for Marianne. Jeg hadde en mamma som forkastet meg når jeg var 12 år, som dro sin vei. Og hun har jo først nå som frelst 20 år etter blitt gjenforent med, og det er jo Jesus. Det er jo Jesus, alt det hat og nage jeg hadde til henne, det ble løst i Jesu Kristi navn. Jeg fikk mammaen min tilbake i en alder av 37 år. Og det var veldig tøft å oppleve at hennes mamma også dro,
Så jeg fikk jo det på toppen av det hele med mobbing. Og dermed så leste jeg Isfolket av Margit Sandemo. Og da begynte jeg å tro at jeg hadde sånne evner, fordi jeg har alltid trodd på spøkelser. Det har alltid vært fascinerende for meg. Så dermed så var veien åpen for Satan å lede meg. Jeg snudde meg vekk fra Gud, sånn sett. Jeg var jo i Hilsing i gospelkor hjemme i Drammen. Jeg kutta det ut og begynte å søke til alternativet. Og du begynte å se gjenferd, du begynte å få kontakt med onde ånder, så ikke du var klar over hva det var da. Ja, jeg begynte å se gjenferd, som jeg da kalte det, døde mennesker. Jeg begynte å tro jeg snakket med for eksempel mormora til pappaen min, altså mormora Hansis, og trodde jeg hadde nær kontakt med henne. Jeg begynte å være Halloween, så var jeg som alle andre i det alternativet i heksering. Da var vi ute på kirkegården og satt der gjerne ved de eldre gravene for å suge i oss mest mulig av kraften fra de døde. Det tror man jo på. Så at for eksempel kristne klærer opp ungene sine og leker, lar dem gå ut utkledd på Halloween for å få godteri, det forferdelig. Da sender du barna rett ut og synes det greit at de leker med mørket. For Halloween, det ondskapens kveld. Så du gikk med andre ord inn i satanistmenighet? På mange måter så gjorde jeg det, men hekse, altså sånn witchita, som de kaller det, det er på en måte i samme bane som satanisme, men det er en litt mykere form. Du er ikke så ivrig tilbeder av Satan i en heksering som du er i en satanistkirke. Men det er jo klart, alt er jo djevelen. Alt er jo djevelen. Men heksering var litt mykere form. Satanistisk kirke begynte jeg først med når jeg var 24 år gammel. Da begynte jeg i det. Og da, det var heftig. Det var tøft. Og der er det sånn at 6. juni hvert eneste år, det er jo djevelens bursdag. Den feires med en stor høymesse i hver... I Drammen alene så er det jo 3 satanistkirker. Og en gang i måneden så har de møte. Og da sitter de, jeg også sitter med det. Da har vi papirer på forkynnere, pastorer, menigheter, medlemmer i menigheter. Dem sitter vi og leser opp navnene på og taler forbannelser over. At menigheten skal gå ned, at menigheten skal legges i ruin, at den forkynneren skal stoppe. Han skal det skje sånn og sånn med. Og i det hele tatt, da var jeg med på å ønske frafall til Gud. Så det er heftig. Det er veldig heftig, og det tror jeg det er veldig få kristne som vet om. I 1. Johannes 4,12 står det: «Mine kjære, tro ikke enhver ånd. Prøv åndene om de er fra Gud.» Marianne, som også har gått på prinsesse Märthas engleskole, tar i dag sterk avstand fra denne skolen. Den skolen heter jo egentlig Astarte Education, og det finner vi jo i Gamle Testamentet. Finner vi jo veldig hvor vi har det navnet fra. Så jeg har ikke noe tvil der, det er fra avgrunnen. Jo da, jeg var i kontakt med engler der. Og de englene der vil jeg nå i dag karakterisere som de fallende englene. For Gud også har sine engler. Og det er jo tjenende engler. Det er jo engler som skal beskytte oss og tjene oss. Vi skal ikke ta imot ordre fra dem. Vi skal ikke prate med dem. Overhovedet ikke. Men det er klart, der også er det mennesker som trengs å settes fri. For mitt vedkommende, jeg måtte omvende meg fra mye. Men jeg måtte også ha et oppriktig hjerte for å bli omvendt.
jeg måtte til slutt bli desperat for å få hjelp av Gud. Det ble nesten kamp på liv og død. Ja, det ble en kamp på liv og død. Fordi noe inni meg var ikke villig til å gi slipp på det gamle. Jeg var ikke oppriktig nok når jeg ba til Gud. Jeg trodde jeg kunne få litt av begge delene. Altså at jeg for eksempel kunne sitte og fortsatt og fylle meg med en skrekkfilm på TV, eller fortsatt åndenes makt på TV. Samtidig som jeg ville ha Guds velsignelse og hjelp i livet. Og da kom det ingenting, det skjedde ingenting. Og jeg søkte Gud, og jeg kjente på en måte at jeg fikk litt bønnesvar, men jeg var ikke villig til å høre det. Jeg var ikke villig. Og der kom jo stoltheten over til kjøttet. Jeg, ja. Men til slutt så ble jeg så desperat, for da kjente jeg det at, kjære gode Gud, nå går jeg under. Nå går jeg virkelig under. Og da var jeg så desperat at Gud hørte bønnen min og hjalp meg. Så midt oppi alt du drev med som medium, du drev med healing, du var i satanistmenighet, du var i alt, så var allikevel Gud der og dro på deg. Han var og dro på meg, for jeg bønnebarn. Mormora mi har i alle år bedt for meg. Og jeg var jo som sagt i kirken når jeg var tenåring. Jeg sang jo i kor der. Så Gud hadde vel egentlig en plan med meg. Og nå i dag så takker jeg Gud for det jeg har vært igjennom. Jeg takker alle vanskelighetene jeg har vært igjennom, mobbinga. Og det er jo tillit. Alt er jo tillit. For jeg ser at det jeg har vært igjennom, ja, det var min svakhet da, men på en måte nå har Gud snudd det til sin styrke gjennom meg. Så jeg takker Gud for det. År siden så traff jeg mannen min Terje Martinsen. Han var jo herlig frelst, herlig reist opp av Gud, tidligere rusmisbruker, og reiser jo nå rundt i Norges land. Han av alle følte jo Gud meg sammen med. Altså, Gud har jo litt humor også da, tror jeg. For jeg var jo da midt i det alternativet, midt i karrieren min der, og han som den herlige Guds mann. Og kjære, nei, det var litt av noen kamper vi har hatt. Det var fantastisk. Og han begynte å så Guds ord i meg. Og da skjer det da, vet du. Guds ord er sterkere enn ondskapen. Så etter hvert så begynte det å slå rot i meg. Og til slutt så ble jeg med på et teltmøte. Og da tok jeg imot Jesus. Og resten er jo historie. Nå er jeg herlig frelst. Men du, Mariann, når du sa fra deg alt dette her, og du døpte deg, så manifesterte det seg voldsomt, dette her, uhyggelige. Ja, det var 26. mars 2011, det var i fjor. Da skulle jeg døpes. Det var cirka 5 måneder etter jeg var blitt frelst. Og jeg hadde lenge gått og tenkt på å døpe meg, men da ble det fastsatt at jeg skulle døpe meg påfølgende søndag. For da var teamet Terje, mannen min, reise med. Da var den på besøk i menigheten hvor jeg nå er i. Og den kvelden jeg kom hjem, så begynte det en kamp som jeg aldri i mitt liv har vært vitne til. Jeg har gått inn i hus før og renska dem, fordi jeg den gangen trodde var gjenferd, men dette, det slo alt. Det for det første, det lukta svidd i hele hjemmet mitt. Skapdøret slo. Jeg kjente ondskapen puste meg i nakken. Jeg var så redd. Jeg visste at dette her, det kom til å ta livet av meg. Dette kom til å rive meg i fillebiter. Og jeg hadde ingen anelse hva jeg skulle gjøre. Det sto 2 glass på kjøkkenbenken min. Det sto ganske langt inn på benken. Og det er ikke snakk om at den benken der plutselig reiste seg opp, eller det var et jordskjelv kun i leiligheten min, fordi glasset den føyk i gulvet med sånn kraft at jeg har ikke sett maken.
det var helt vilt. Jeg satt vel 4,5 timer i stiv redsel og leste i Bibelen. Jeg hadde ingen anelse hvor enn i Bibelen min jeg skulle slå opp, så jeg begynte på første sida og leste meg gjennom da Gud skapte universitetet, altså skapte jorda. Jeg leste og jeg leste og jeg leste, og hele tiden inni meg så kjente jeg ondskapen som trua meg. Og jeg husker jeg sa til meg selv at, kjære Gud, hva det jeg har leket med? Hva det jeg har omgitt med meg? Nå må du redde meg, Gud. Du må redde meg. Jeg er dette... Nei. Og vesenet manifesterte seg også i... Den ene manifesterte seg, ja. Jeg så et så forferdelig demon. Det var helt uhyggelig. Jeg så svære tenner, jeg så noen så forferdelige øyer. Altså, jeg sikker på det at et ord som kom til meg dagen etter, når jeg skulle i dåpen, og jeg prøvde å tenke på det som hadde skjedd i leiligheten min, det var gapet til helvete. Rett og slett. Det føltes sånn ut. For jeg kjente ondskapen, og jeg så denne demon rett inn i øya, og jeg var så redd. Jeg var så redd. Og til slutt så klarte Gud på en måte å nå meg. For jeg var helt stiv. Og han prøvde sikkert å få kontakt med meg, men jeg vet hva, jeg var så redd at det var ingen som hadde fått det. Så til slutt så klarte jeg å få den trygghetsfølelsen at jeg kunne trygt gå og legge meg. For han passet på meg. Frykt ikke, for jeg med deg. Så jeg sender en engel som går foran deg. Og jeg setter opp en ring av flammer rundt huset ditt. Du skal beskytte deg. Det fikk jeg. Og da tørte jeg å gå inn på soverommet mitt. Men tenk på det, jeg er en voksen dame på 36 år som faktisk skyver dobbelt senga inntil døra, så den døra ikke kan bli åpnet. Fordi jeg var så redd at hun skulle komme og ta livet mitt. Altså, jeg har sett mye. Jeg har opplevd mye. Altså, som kanskje ville skremt vannet av andre mennesker. Men vet du hva? Det skremte meg så voldsomt. Det var ondskapens kraft, altså du hadde befattet deg med som medium, som healer, som satanist medlem i menighet. Ja, nemlig. Og da skjønte jeg for første gang i livet mitt hva jeg virkelig hadde lært av meg. Og jeg tenkte, kjære Gud, dette vil jeg aldri mer oppleve, dette vil jeg ikke. Dette går forbi min forstand. Og derfor så ble jeg, altså for meg da, nå må ikke dette ta som undervisning eller noe sånt, men for meg så ble dåpen min redning. Den ble min frelsesredning. Det er ikke noe jeg sier til alle andre, men for meg så det ble min frelsesredning, for da slapp det. Da slapp det hos meg. Dåpen redda livet mitt. Masse av dette er som lysets. Jeg sa at han kommer som lysets engler gjennom masse av dette alternativet. Ja, det gjør han. Satan er overalt der. Og det er alt som har med healing å gjøre, hvis det ikke er i Jesu Kristi navn, hvis han ikke herliggjøres, da er det fra det onde. Og det må vi som kristne bli så klar på, og reise oss opp mot, og si at nei, dette må vi tale imot. Men ikke mot menneskene, men mot kreftene. Det er det vi må tale imot. Men det går an å bli løst. Herlig. Det går an å bli løst, og da blir du virkelig løst. Det er bare å søke Jesus, det er bare å søke Gud. Og det er ikke verre enn rett og slett bare si noe så enkelt som at, Jesus, hva kan du gjøre for meg? Og da kommer Jesus, og så gjør noe for deg. Og da blir du fri. Ja, så døde han på korset og tok alt dette, beseiret alt dette onde. Halleluja. Det er det han gjorde, og det er det som er så herlig. For uansett hva du har gjort, uansett hvem du er, så er det nåde å få, og det er tilgivelse å få, og det, ja, det er ikke noe, ingen fordømmelse i den som er i Kristus. Til og med hvis man er kristen og man har synda, så er det bare å gå til Jesus og omvende seg med et oppriktig hjerte, så er du tilgitt.